du tenkt på at vi bruker en tredjedel av livet til å sove? Har du tenkt på hvorfor det slik? Kroppen vår i konstant forandring. Men behovet for hvile med oss hele veien. Når du legger deg, søker kroppen en stilling som gir god restitusjon. Og når du sover godt, bygges musklene opp igjen. Nye celler dannes, og hjernen rekalibreres. Vi alle forskjellige. Unike. Slik bør sengen din også være.